Visste du at antallet arbeidsrettssaker i norske domstoler økte med 50% fra 2012 til 2016? Det er langt flere arbeidstvister nå enn det det var for noen år siden. Samtidig så sier norske ledere at de opplever situasjoner hvor de har betydelig manglende kompetanse innenfor arbeidsrett. De fleste bedrifter har ikke noe fast advokat som de kan ringe til når de har spørsmål innenfor arbeidsrett. Regnskap Norge har laget et nettkurs som tar for seg nettopp tema i hvilken utstrekning kan du som regnskapsfører gi rådgivning til kundene dine innenfor området arbeidsrett. Hva har du lov til å gjøre, hva har du ikke lov til å gjøre, og hvor bør du være en aktiv rådgiver overfor kunden?